Så nå skal vi gå videre til hjernen. Den ikke alene. Faktisk så den ikke det, fordi vi sammen inne i dette rommet her nå, vår hjerne pulserer på et eller annet vis samtidig. Det kan være skremmende for mange, men det sånn det så kort å godta det. Nei, det vet jo ikke du. Jeg sier ikke mer enn at det vi vet utrolig lite om hjernen vår. Forbløffende lite, selv om det, og det forskes mer og mer og mer på det, takk og lov, fordi det veldig mye. Dette hjernens århundre. Og vi kommer til å være på en reise, vi som inne i dette her rommet, vi kommer til å være på noe så veldig, veldig, veldig spennende. Hjernen ikke alene, og Tor Espen, han har rett og slett bestemt seg for å spille for oss i dag et preludium av Rausmaninoff. Vær så god, Tor Espen.